Dual drilling vil jo si at vi borer pilothullet, samtidig som vi borer topphullseksjonene. Det vil si at vi har pilothullet her I main, og det pågår kontinuerlig. Mens I EUX så har vi boret med sett konduktor og boret sør og sett surface casing og så videre. Da. Aker BP sammen med alliansepartnerne først I verden til å gjennomføre dual drilling. Det synes vi fantastisk. Det utrolig kjekt å få være med og sette verdensrekord I dag. Og I hvert fall ombord på en rigg som Deep Sea Stavanger med et så kompetent crew. Det jo nå femte gangen vi gjennomfører dual drillingen. Og erfaringen det at solide planer, flinke folk og god kontroll på logistikken, det essensielt for å få det til. Det må være to helt separate boresystemer. Vi har to sirkulasjonssystemer som isolert fra hverandre. Og vi har egne oppsett for loggedataen fra begge brønnene. Da. Så da sitter det to helt separate boreteam, to drillere. Altså vi har doble crew på riggen akkurat under denne operasjonen her. Så det jo veldig, veldig mye mennesker på riggen I den fasen. Største utfordringen I forbindelse med dual drilling, det må være logistikkstyring. Det mye, veldig mye utstyr som skal inn innenfor en kort tidshorisont. Så det å få supplert det til rett tid, det utfordrende. Ja, dual drilling vil si at det mye mer hektisk for oss på teknisk. For å komme til, for å tilkomst, for å få gjøre vedlikehold av utstyret. Alt utstyret går nesten kontinuerlig. Det utfordrende, det helt klart. Vi tar lærdom fra alle brønnene vi har tatt. Vi jobber med mikrokopier for å stadig finne små forbedringer. Så gradvis så øker vi også effektiviteten. Alliansemodellen helt essensiell for at vi skal kunne klare å gjennomføre dual drilling. For det så mye folk som involvert, det så mange operasjoner som foregår simultant, at da trenger vi at alle jobber sammen som ett lag for å kunne nå vår felles målsetning. Alliansemodellen gjør jo at vi sammen jobber sammen mot et felles mål. Og alliansen har jo satt seg ganske hårete mål. Når det går for bransjestandarder og historie, så det klart, det gir litt ekstra. Det jo fantastisk og veldig spennende. Det å være en av et så sterkt lag som vi med en veldig profesjonell kunde, så det veldig jobbtilfredsstillende å få lov å være med på dette. Erfaringen vi har fått jo at det fullt mulig å utføre det. Det har jo gått veldig bra. Vi har lært hvor viktig det å være forberedt på forhånd I forhold til rekking, offline og sånne ting på forrige brønn. Men I hovedsak så har vi lært at dette fullt mulig og egentlig bør være sånn vi gjør det fremover. Det at vi klarer å utnytte begge boretårnene simultant, sånn som vi gjør det, det betyr at vi kan bore brønnene både raskere og billigere. Så vi kan levere flere brønner I løpet av ett år til samme kost.